Hei, mitt navn Caroline Karlsen. Jeg 21 år og fra Oslo. Med denne filmen her så søker jeg jobb hos dere I Radio Metro. Hun kan pranke. Elsket av turister. Hatet av pensjonister. Kødda. Elsket av alle. Hun generøs. Hun gøyal. Og hun ville moves. Hun gir raske svar. Nei, du kan hifte meg. Ja, når helvete fryser til, skal jeg gjøre det. Hun veldig hyggelig. Håret ditt lukter så godt. Men også litt på kanten. Bokstavelig talt. Og hun kan synge. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. Kommer muligens I ditt studio høsten 2014.